Velkommen tilbake til en ny video her på kanalen. I dag har jeg Lloyd spilt... er det Fortnite heter? Det er noe sånn man skal løpe rundt og... Jeg gjør det veldig bra. Lloyd feiler totalt. Sjekk det ut der. Sjekk det ut. Sjekk det ut. Sjekk det ut. Skal jeg? Jeg lander taket. Ta vikingskipet. Tror ikke det er noe der. Er det ikke? Jo da. Det er ingen hos meg i hvert fall. Jeg kommer. Ja, han driver og loker. Hvor er han? Det er hos meg. Jeg hører noe. Ta denne. Deilig! Det er blå dekk på deg. De der var problematiske, altså, folk her. Bare låste seg inn i det, sånn. Ok! Vil du ha din ids? Nei, jeg får ta din ids. Never mind. Vi kan ha et medkit hver nå. Ja. Vent så lenge. Så vi se. Det er ikke sikkert det er et lag her. Jo, nei, for nå... Er det det? Ja. De fighter nå, ser du det? Ja, ja. Jojo! Jojo, jojo, jojo! Kanskje ikke land oppå der, eller? Nei, jeg tror ikke jeg lander oppå der. Jeg kaster granater inn der, i hvert fall. Han resser. Tok dem. Deilig! Bra! Åh, jeg elsker burst! Det er noe der. Er det fair? Ja, det er det, inne i huset. Hey, let's go! Deilig! De ødela vi, altså, de gutta der. Det er ett mini. Kanskje du kan bære med et kit, så det er greit å ha en ekstra. Ja, absolutt. Det er en ekstra blue tacker, da. Hæ? Har du fire? Har du en buffa burst? Det må jeg ha gjort det. Altså, den er så precis. Jeg vet det. Jeg synes blå burst er det farligste. Det er skikkelig krise. Det der var grå. Var det grå du brukte? Vi går til fotballmannen, eller? Ja. Å nei, røkker du? Ja. De er der. De løper opp mot driften nå. De har sett oss. Har de sett oss? Oh, yes. Jeg ser dem ikke engang. Der, ja! Lord. Come on, bro. Tok hele skilet til han henne. Knocka han. Nydelig! Woho! Å nei. Jeg tok fall damage. Vil du ha heavy pump, eller skal du... Hva tenker du? Heter han? Ta han. Jeg tar blå... Tok du mye fall damage? Nei, kanskje ikke du trenger medkit på deg? Nei. Nei, you're good. You're good. Er det rift der oppe, eller? Sikkert. Ey, 5 kills på Sara, let's go, da. I'm back! I'm back! Jeg bare finner en ny grappler. Hæ? Jeg bare fant en ny grappler med 15 tråder eller hva det er. Hva koster du deg da? Det er deilig. Jeg klarer ikke å bruke det, det er sånn tullete, men man blir sånn ape av det liksom. Er du klar? Skal jeg bygge opp? Hva? Vi går nordover, Pleasant, ja, for det er der bussen kommer fra. Ja, vi ser at det er et heftig fight i hvert fall. De er der ennå. På Blue House, der. Oi, de skyter, de skyter. Jeg lander på high ground bak der. Ja, å, det var lurt. Ja, selvfølgelig. Jeg har ikke tenkt på det. Har han ikke... De har sniper. Da er det den igjen. Han ene står og sikter på meg med det. Han ene dragen og går opp på deg nå, tror jeg. Å
irriterende han var med den der. Nok av den da. Go. Herlig! Woho! Dette går jo helt strålende. Det gjør det. Hvor døde han andre? Borti, inni her. Her et eller annet sted. Ja. Ikke noe skil, nei. Ei, ei, ikke ei. Ikke noe skil på han andre, heller. Hæ? Nei, luta ikke han. Ja. Ja, altså, vi har jo skil. Han hadde noe minis. Han hadde bare noe minis? Jep. Ok. Plukket du til høllys? Nei. Nei, jeg tar den her, ja. Ok. Ok! Let's get out here. Yes. 5-5, da. 5-5? Han var rask bygger, ass. Den Ragnaroken var dritrask. Mm. Jeg prøvde å ta den igjen, liksom. Han ble frrrp rett opp, liksom. Men jeg tok ganske mye av shieldet hans før... Ja, vi kan bare farme litt før vi går videre. Jeg har ikke så mye mats. Eller ja, vi kan gå. Ja. Ja. Holde seg bevegelse hele tiden, det er viktig. Det er ingen i det der... Skal vi se, skal vi se... Det er ikke sikkert jeg luta. Og så er det masse rifts der også, ja. Skal vi lute Broken House her først, eller? Ja. Hvis det er noe her. Ta Broken House, du. Ja, det er kanskje ingenting her. Så tar jeg de som tar den. Det er en Big Boy, da. Da tar jeg den, ja. Ta den, ja. Da tar vi Agren der, da. Nei, vet du. Ja, han er her. Har de sett oss? Han er på Broken House. Der, ja. Det er bare en, tror jeg. Det er veldig godt å følge etter sånn her, men... Veldig. Har han bilet, eller? Ser du den? Ikke veldig, da. Han er langt der borte, ass. Gode av meg. Ok, han er der. Han tar rift. Det er ikke noe rift der. Ja, du tok begge. Nei, det var bare ett. Ja, nei, det var en til der, sånn. Come on, dude. Lyse, kom igjen da. Kom her da. Traff den. Han tar de riftene i fader. Han tar riftene i... Borti motellet. Ok, men da går vi dit. Da kan du ikke ta alle. Jeg vil bare komme vekk fra en kube, for jeg vil ikke bli... Ja, den er nasty, ass. Da får vi gå opp her da, har jeg glad den her. Ja? Ja. Det er bare 9 stykker igjen. Vi har fortsatt ikke noen sniper. Jo, det er hunting i hvert fall. Ja, han tror jeg. Hjelper litt da. Åh, ja, nade, så. Begynner å gå tom for... Dette er ikke bra med resursene, altså. Crisis er dette. Ok, får jeg bare farme her da. Den blir pushet. Token? Nei, kødder du? Ja. Det var bra, wow, det var bra hjemme. Wow! Tagget han. Ok. Synes han? Nei, vi følger ikke etter. Det er ett lag der nå. Treffer så bra fra avstand, med den greiene. Shit. Nei, jeg bare bygger meg en sånn minitorn. Gjør det. Så bare løper jeg inn til farmen litt. Pass på så ingen kommer opp. Ja. All guard. Ok. Men det der er abandoned, Lloyd. Det er ingen derfor. Skal vi gå da? Ok, vi går. Oh, we crazy. Ja, ok, den fighter, siste laget fighter. Kom med. Det er bare 3 stykker igjen. Jeg vet det. Ikke ta damage, ikke ta damage, Lloyd. Jeg er så flink på det. Og hold oss unna kuben. Da tar vi high ground der, så står vi over de. Ah! De er på andre siden. Ja, ja, ja. Let's do it. Det er ikke like å skile opp, vet du. Det er fordi de fighter en dude. De to da. De er her. Jeg ser dem. Han stakk. Jeg synes jeg hører en rift. Ok, de er der nede. Der ser jeg dem.
Ja, de må egentlig bare pushe oss. Ja, de må det. Men hvor han siste? Akkurat det. Han ikke så farlig. Han ikke så trøtt for oss. For det var han som nettopp var her. Ja. Pass på, pass på. Au. Jeg må ikke pike for lenge, så jeg dør alltid på det. Der han siste. Ah, ok, men da... Ja, skyt på kuben! Nokka igjen. Lettis! Det er bare en igjen, tror jeg. Ser godt han, da. Ja, ja, ja. Han skal gå for resten, han, sikkert. Hva fikk så det ikke skjer med meg nå? Pass på at ikke vi blir drept av kuben, da. En. Han kommer over toppen her nå. Ja, ok. Hold deg unna kuben. Nei, nei, nei! Kom over! Det her, nå gjelder det, Lloyd. Nå, det er nå du viser hvor god du er. Skyt på kuben! Han kommer til å skyte på kuben! Kom deg vekk! Kom. Bruk passpennen! Bruk passpennen! Hvor er du? Jeg ser ikke hvor han er. Han er helt underst. Nei! Nei, du kødder.